Tenker du noen gang over at det går an å trekke ei sammenhengende arverekke gjennom alt liv som har eksistert på jorda? Et DNA, kopiert og replikert uendelig mange ganger, fra det første livet, helt frem til du ble unnfanget. Og noen ting ble plutselig til du, i en underlig, hemmelig prosess som ingen kan forklare eller snu. Den bare skjedde, og der er du. Tenker du noen gang over det? Når du ser deg selv i speil, at inni der et sted, der finnes jeg. Et sted der inne, bak pupill og nerver og netthinne, der finnes selve jeget, som en abstrakt samling minne, men som ikke engang veier så mye som et gram. Allikevel så rommer det hele det og din verden på en gang. Tenker du noen gang på det? Eller på sannsynligheten for at den duen som er du, kunne blitt født et annet sted, mellom en jordhytte og en ku, i et land som ikke engang får nyhetsdekning på NRK7, med en barnedødelighet på sikkert 50%. At du er analfabet om du overlever, vel, det har vel omtrent samme sannsynlighet som at du har en korrupt president. Du får ikke engang din egen identitet for hele livet ditt er satt på vent. Eller at du ble født ikke på et annet sted, men i en annen tid, hvor du måtte ha kjempet for hver kalori, hvor du kunne ha dødd av å ha dårlig syn eller glutenallergi i år -10 eller 20 000, før vi fant opp gårdsdrift og papyrusen, strøm og oljegrusen og industri, og det nærmeste man kom filosofi var spørsmålet om hvorvidt flammer er ekte eller magi. Ok, jeg tror jo kanskje ikke på det, at det finnes et sånn køsystem for sjeler, som bare henger ut i kosmos og dveler og venter på å bli presset inn i det som bevisstheten din. Og hvis du hadde blitt født et kvart sekund senere, så hadde du endt opp i et annet sinn, eller som pinnsvin, eller som delfin. Altså, jeg tror jo ikke på det. Men du trenger jo ikke å være hindu eller buddhist, bare for å lure på hvorfor eller hvordan det har seg. At akkurat du er du, og du er bevisst. Det trenger jo ikke å bety at noe, eller noen, er omnipotent. Eller at noe er forutbestemt. Altså, alle de tingene her er jo bare et tankeeksperiment. Du er jo tross alt bare en liten klump med elektrisk kjøtt, presset inn i en liten nøtt. Og det er helt sprøtt at du er nødt, for selv om du er sliten og lei og trøtt, så kan du ikke avslutte livet her bare ved å tenke klumpen dødt. Til sjuende og sist så er det ingen som har bedt om å bli født. Tenker du noen gang på det? For det gjør det. Og noen ganger så misunner jeg barn for hvor lett livet deres er. For jeg angrer meg og kommer på at de har jo alle de vanskelige tingene i livet foran seg. Altså, bare tenk på alle de vanskelige tingene du bare skal skjønne hvordan skal være, som du skal lære på den ufattelig harde måten, det å lære noe på den harde måten. Alle ord og følelser som du forstår, de følelsene, de forstår du fordi at du har kjent på dem en eller annen gang. For den lista med følelser, den er helt sinnssykt lang. Og alle de beste og verste følelsene på den lista, den pløyer du gjennom nesten daglig i dine første leveår. Og det å være baby, det er ganske hardcore. Altså, hvordan vet du at du er sulten når du ikke engang forstår hva det er? Når tanken på ditt eget jeg er en utenkt idé? Du ligger og griner og biter sammen tennene, peiver med hendene.
For du har ikke utviklet språk for å kunne si at jeg hater løk og kål og brokkoli. Og for øvrig så er jeg ikke sulten nå, jeg må på do. Det er ikke rart det er litt turbulent tid. Men det er jo ikke bare vanskelig å være barn, når du kan føle lykke av å få lov å trykke på en knapp. Hver farge og smak og lukt og lyd før du opplever en første gang. Hver barnesang, lukta av nyklipt gress og hav og tang. Bare tenk på alle timene du ligger i vogna og ser på noe så spektakulært som en soloppgang. Og så er det plutselig bare ikke du i verden. Far er far, og mor er mor, og søster og bror, og verden begynner å bli stor. Det finnes venner lenger ned i gata, som etter hvert blir dine venner og lekekamerater. Og dere har blitt et vi som i tillegg til å gå på skolen på si for utforske selve universet, som er 15 minutter stort hvis du går, men det universet blir større og større år for år. Plutselig så blir skolen mindre leik og mer alvor. Det er ikke en måte på hvor mye du skal lære. Det er tydeligvis noe vi aldri forstår, at ingen i verden kan alt, ikke engang lærerne dine. Jeg som naivt nok trodde at jeg skulle bli ferdig på skolen en gang, men hele livet er en skole, den bare skifter navn. En gang iblant får jeg lyst til å reise tilbake i tid, med all den kunnskapen jeg har nå, og fortelle den lille pjokken en ting eller to. Den der genseren jeg maste om å få, kanskje det styggeste jeg har hatt på. At om noen år så er alt snudd opp ned, da er den du liker så godt forelsket i det. Og folk som er 15, de er ikke voksne. Selv om vi snakker om å oppføre oss som voksne, så vil ikke det si at voksne kan oppføre seg. Ikke for å skuffe det, men noen er like jævlig når de er 43. Så bare slapp av og nyte den ferden livet er. Det er ikke en konkurranse om å være først fremme. Men det som skremmer meg aller mest, er at når jeg er 50 år, så har jeg sikkert lyst til å dra tilbake akkurat hit, her jeg står, og fortelle meg selv det samme. For alt er lett når du kan det. Men du kan ikke lese i en bok hvordan det er å bli dumpet første gang, eller hvordan det er forelsket, eller hvordan det er å gå alene i regnet og gråte til en sang, enten fordi du nettopp har blitt dumpet, eller fordi den låta er så ufattelig fin. Og den låta, den er bare din og Beatles sin, og Stones og Michael Jackson og Nirvana og Tony Braxton, Britney, Bieber, Astrid S, bare det er en dannelsesprosess. Men så er det så mange ting du skal rekke. Jeg må rekke den her trikken. Du må rekke å få pupper og hår på pikken. Du må rekke å engasjere deg og markere det. Du må rekke å skaffe deg en hobby som kan inspirere deg. Du må rekke å henge med gjengen og drikke. Du må rekke å ligge. Du må rekke å få en skoleplass som kan akseptere det, som kan definere det, og videre akselerere det inn i en jobb der du kan få noen penger du kan investere med, slik at du snart kan førtidspensjonere det, men hvordan skal du rekke alt det? Framtida er en ungdomsklubb dritlangt i det fjerne, som ingen vet. Et sted man alltid kan se, men ingen vet, og liksom later som ikke finnes liksom heller. Fredagskvelder hvor folk drekker tyrker på bygdehuset så hardt at de trenger hjertestarter. Framtida er et digert vaiende flagg når det er landskamper, en plass i neste VM. Ingen vet. Å sykle til kompisene og snuse og gjespe, spytte fuglefrø på kunstgresset og si et eller annet som får de andre til å le. Og se på deg, Eirik, sånn her, og si ja, faen, jeg vet det. Ingen vet. Altså, framtiden er å se på gamle damer som står og skravler på bussholdeplasser, som begynner å prute på tomater i butikken, går i alt for varme hatter, sitter på kjøkkenet og glaner ut på gata og stirrer på. Hva faen? Ja, ingen vet. Fordi framtida er
to mennesker som møtes på en lekeplass, og de må hjem snart for å spise, for de går på videregående sammen. Så kysser de frostrøyk over byen på en kveld som ingen vet. Så fremtiden å ikke ha fri på skolen. Du spiller lynprikk ned på banen. Og en dag erobre verden. Fremtiden bare en bil som kjører forbi. Ingen vet. Hannes. Fremtiden. Jeg vet ikke helt hva som skjer. Nei, altså, Men herregud, jeg skal på kino. Du skal det nå, ja? Ja, Shit, vi rakk det akkurat. Men, ok, vi må snakke om det her en del, da. Men, Ja. vi må finne på noe nett. Altså, ikke la det bli så lenge til neste gang. Nei. Supert, det har vært kjekt. Er det også? Og så blir det ingenting av. Uten at det er hverken frekt eller suspekt. Det er bare sånn livet ditt begynner å bli. For du er på vei inn i en helt jævlig tid. For midt oppi det her, hvor du har funnet deg selv og dine interesser, og er gått på vei til å finne ditt egentlige jeg, så har alle du kjenner gjort det samme. Men de har funnet noen andre, sin egen vei, du ikke kan forandre. Og selv om dere bare for gamle dagers skyld prøver å henge med hverandre, så blir det ikke sånn det var før. Du skjønner sakte at folk tar andre valg i livet enn det du gjør. Du som liksom skulle være sammen med kjæresten din for alltid. Dere sklir liksom bare bort. Ting funker ikke sånn det alltid har gjort. Og så er det slutt. Du vet ikke om du fortsatt vil ha det du er så trist for å ha mistet. Selv om det var du som sa ha det bra, så gjør det så forbanna vondt. Ja, visst gjør det vondt når knoppene brister, og du blomstrer etter en tvilende vår, inn i dine mest formative år, når du plutselig står på egne bein, uten å vite hva du skal gjøre, eller hva du skal mene. Ja, visst gjør det vondt når du for første gang i livet er voksen, helt alene. Skal du være alene? Det er evig tid. Hva skal du bli? Hva har du fått det her i livet? Og du betviler alle ting du driver med. Altså, for å være så mange år, så lever du i ganske stusslige kår. Du bor i din egen leilighet en gang, mens alle du kjenner har et slags forsprang. Så du har barn og hund og hytte, mens du har en utdannelse som sikkert aldri kommer til nytte. Tenk om du bare kunne dratt tilbake i tid for å bytte. Og når du endelig klarer å slappe av, bare gi litt faen, og ikke bekymre deg så masse om hvordan fremtiden blir, så kommer det selvfølgelig noen og bare fucker med den planen. Så mener det, når de ser det inn i øynene og sier jeg kan ikke love det, at jeg kommer til å elske det for alltid. For fremtiden, den kan ingen si noen ting om. Den bare er der fremme. I et slags hemmelig rom. I et diffus tåke av et uhåndgripelig stoff, hvor vi knapt nok kan se hånda framfor oss. Altså, jeg kan ikke vite om at spedbarn blir verdenskjent. Eller hvem som blir USAs neste president. Når hjertet mitt vil slå sitt siste slag, eller hva som gir 7 rette i lotto i dag.
Neste verdensmester i lynsjakk. Neste verdensrammende børskrakk. Hva som skjer i vinterferien, eller hvem som vinner eliteserien. Altså, det er ikke for å være kjip og pessimistisk, men fysikken lar bare ikke verden være deterministisk. Men inne i brystkassa her en plass, i en beholder av skuddsikkert panserglass, fylt med sukkersøtt klissklass og rødmende lystgass, gullforgylt edelstrass og dunkende sprutbass, som aldri sier pass og som aldri blir trass, i selve intuisjonspalass i brystkassa her en pass. Her er et innebygd kompass, som bare slår og slår hver gang du står foran meg. Og kompassnåla, den peker alltid mot deg. Samme hvor i verden du befinner deg, så vet det kompasset det, at den jeg blir, og den jeg er, når jeg er med deg og du med meg. Det er peilepinnen inn i fremtiden. En tåkelur som klart sier ifra, at her kommer jeg gjennom tåka et sted, og som tuter og bråker hver gang du smiler. Og når du ser sånne ting som jeg ikke ser, og den rister og brummer, den piler, den kiler, hver gang jeg hører at du fniser og ler. Kjenner på varmen når det er lys på hjemme, for jeg vet hvem som venter på meg der fremme. Den tuter når du kommer ut av dusjen, og når jeg ser det et folkehav. Når jeg ser det i pysjen, og i finstas, og enda mer når du tar den av. Når du holder meg i hånda, når du stresser, når du kysser, når du driter, og når du er sliten, når du er stolt, og når du føler deg liten, når du er våken, og når du sover. Og når jeg har gjort noe dumt og tenker at nå er livet mitt over, og så visker du inn i øret mitt at dette fikser vi, og så tar du tak i nei, ok, sorry, det kan jeg ikke si, men den eneste gangen den pila her inne bak skuddsikkert glass blir bleik og blass og ikke klarer å finne hva som er opp eller hva som er ned eller hvor i universet jeg befinner meg. Det er når du sier at du elsker meg. Og hvis det er den gangen kompassnåla feiler, vel, da hopper jeg ombord og setter seiler. Jeg vet ikke engang hva kursen er peiler, men hvem bryr seg om kursen når jeg har slik en vind som opp og til bare er min. Så elsk meg når jeg sier det. Ikke bli forbannet. Jeg kan ikke love det, at jeg kommer til å elske det for alltid. Men jeg kan ikke fatte og forstå noe annet. Den ultimate lykkerus å gifte seg, få barn og hund og hus og hytte og hest og hamster og mus og båt og naust og brygge. Det er jo nå du kan begynne å bygge et sånn skikkelig liv. Det er bare litt vanskelig. For ting er ikke som i Sims, der du bare kan skrive inn en money cheat og så ordner ting seg. Så, med mindre du har store planer om å bli kriminell, så heter den eneste money-cheaten i vår verden gjeld. Men du må jo inn på boligmarkedet. Du må jo det. Være med på veksten. Du betaler jo bare penger til deg selv i den konteksten. Det er det som er det fine. Så bare maks lånet med sikkerhet i huset til foreldrene dine. Så lenge boligprisene fortsetter å øke, er jo det greit. Hvis renta stiger, vel, det er jo leit, men altså, du kjøper jo selv i samme marked. For et marked, det er helt vanvittig. Det har vært der oppe med falsetten til Morten Harket siden 1990. Jeg vet ikke engang om Kåre Willoch skjønte det var et feilskjær da han skulle leke Margaret Thatcher og boligprisene doblet seg over natta uten at noe ble beskattet. Det var som at hele landet spilte monopol og alle skulle være flosshatter. Hvorfor har vi ikke flere? Nå må vi faen ned regulere boligmarkeddebatter. Hva er det med ordet boligprisboble folk ikke fatter? Ok, sorry. Det er ikke meningen å skulle snakke politikk.
Selv om jeg mener at bolig rettferdighet, og rettferdighet etikk, så det ikke det jeg driver med. Jeg skriver dikt om livet. Jeg har ikke engang kommet halvveis i det, før jeg må si noe jeg egentlig gruer meg til. For skal vi egentlig få flere barn i en verden som går så til de grader til helvete? Eller kommer de bare til å lide? Det bare et instinkt i det som sier at nå det på tide? Og jo da, altså vi har jo alltid snakket om dommedag. Verden tar alltid sitt siste åndedrag. Altså, se for deg å være høygravid under Kuba-krisa i 1962, og du bare, ok, hvorfor har jeg kjøpt hazmat-drakt til barnehagen, tro? Men ting annerledes nå. For det har vært 5 masseutryddelser på jorda før. Hvor opp mot 95% av alle arter på jorda dør. Og nå har vi kommet frem dit hen at vi ser de prognosene pika igjen, slik de bør, når vi gjør som vi gjør. Men denne gangen det ingen meteorer som skal pløye krater på jorda. Denne gangen det bare hjerner som tette, som legger til rette for den endelige aftensangen av en tid som forbi. Vi skriver en kollektivt komponert sorti. Det ikke snakk om 2 nasjoner som flekser om kapp, om hvorvidt noen kommer til å trykke på en stor rød knapp. Det annerledes denne gangen. Vi står hele menneskeheten alene i dette sammen, ustøtt øverst på bølgekammen, i det som ikke en storm i et champagneglass, men en helt ny verden uten oss, hvor vi ikke trenger å slåss om plass. Men det jo litt vanskelig å skulle påta seg ansvaret og si at jeg tror at du, barnet mitt, med all respekt, kommer til å angre på at du ble født i retrospekt. Det jo på vegne av neste generasjon ganske frekt. Om vi skal få flere barn, det på en måte ikke opp til oss. Og kanskje det å føle ansvar for dine nærmeste vil gi oss litt mer vilje til å slåss for en litt bedre verden. Eller så kan du bare nyte ferden helt egoistisk og si jeg fikk oppleve helt fantastisk tid, jeg fikk oppleve internett og klimakrisa og en pandemi, jeg fikk maks utbytte av tida mi, tommel opp 10 av 10, men sånne folk burde jo ikke hatt barn uansett. Det jo snakk om et ekte liv som du elsker, med en kjærlighet som instinktiv. Du som trodde du hadde lært deg å elske i forrige dikt. Jeg kan ikke love deg at jeg kommer til å elske deg for alltid. Bullshit! Altså, når du holder den klumpen der i hendene for første gang og bare, holy shit, hva det her for noe? Hva har vi gjort? Jeg har aldri følt meg så glad og rar og redd og plutselig voksen på ei og samme tid. Spol tilbake til starten av teksten her, alle de tingene der, det plutselig du som har ansvar for. Det går en ubrutt genetisk linje gjennom alt liv som har eksistert på jorda, replikert og kopiert uendelig mange ganger, helt fram til du ble unnfanget. Og nå skal det i hvert fall ikke stå på det. Press start for å invitere spiller nummer 3. Du har blitt en del av det evige spillet som selve livet Gratulerer med det!
Ok, se for deg at du sitter på bussen, eller på banen, og så ser du ut på perrongen på noen som ligner litt på det. Du tenker, ja, vi kunne vært venner. Unge og lovende, men noe å komme med. Og så i det du kjører videre, så kommer du inn i en tunnel eller noe sånt. Og i det alt blir helt svart, så ser du rett inn i ditt eget speilbilde. Og du ligner ikke litt på de folka der en gang. Altså, de har drukket av en ungdomskilde, mens du er nå bare en vanlig voksen. Jeg orker ikke engang å skrive et dikt om den greia her, fordi at den lista med ting du snart skal gjennom er bare jævla kjip og lang. Her står det rynke, grått hår, miste hår, bli tjukk, vondt i ryggen, vondt i ledd, dårlig pust, dårligere hukommelse, vanskelig å lære nye ting, hengepupper, og så går det en sånn der rimstrek mellom impotens og inkontinens. Og det er det tristeste rimet jeg noen gang har skrevet, så bare river hele driten fra hverandre. Sånn er livet. Hva du skal gjøre med det? Alt er bedre enn alternativet. Men jeg kan jo kjøpe en motorsykkel. Eller en båt. Kanskje du endelig skal få litt skikk på denne hagen. Sette inn i botanikk. Eller kanskje du skal finne et sted der du kan male litt, eller drive med keramikk. Blåse glass og sånn. Du har alltid hatt lyst til å løpe maraton. Altså, det er jo veldig lett å gjøre narr av folk i midtlivskrise, som plutselig har funnet ut at det er på tide å begynne å skvise inn litt glede og mening i livet, og ikke bare lide. For vi nordmenn er på vårt minst lykkelige når vi er 43. Skal jeg tro på SSB. Altså, vi er jo bare steinaldermennesker i en hyperavansert verden. Sett fra evolusjonsperspektiv så har vi akkurat klatret ned fra trærne. Vi skal jo ikke bli 43 år en gang. Så det er jo ikke rart vi plutselig føler en trang til å revurdere ting og tang. Men jeg har enda ikke snakket om hvorvidt vi har fri vilje. Altså, om hvorvidt de valgene vi tar, og bevisstheten din egentlig er fri. For hvis du er sulten, eller kåt, eller trist, eller lykkelig, så er jo alt det der bare kjemi. Naturen har presset inn i hjernen din. Og nå har du gjort alle de tingene naturen vil at du skal gjøre. Du har tatt vare på deg selv, du har klart å videreføre dine egne gener. Så nå er det vel bare å slappe av, og lene seg tilbake og vente på å bli spist. Og så skjer det ingenting. Du skal leve i 43 år til. Det er jo ikke rart at vi blir litt selvbevisst. For til sjuende og sist, så er det først nå du kan begynne å gjøre sånne ikke-evolusjonære ting i livet. På toppen av Maslows behovspyramide. Midtlivskrisa er jævlig, fordi det er på tide at du stryker med. Evolusjonen har ikke flere planer for det. Nå skulle du egentlig bare fått en stein og 3 hvite liljer. I stedet for har du bare kommet litt nærmere fri vilje. En dag så våkner du, har vært i jobb i over halve livet. Og du spør deg selv, hva er det egentlig jeg driver med? Fra et rent sånn filosofisk perspektivet. Hva funksjon har jeg? Jeg har et navn på det forresten. Jeg pleier å kalle det for alien-testen.
hvor du tar en ting på jorda. For eksempel jobben din. Og så ser du for deg hvordan en alien vil forklare den på planeten sin. Hva funksjonen den har, hvordan livet våre henger sammen. Bare se for deg alle de rare tingene vi gjør som en alien må forklare til noen andre. At vi mennesker gjør overraskende mange ting vi ikke liker. At vi gjør det overraskende lenge. I et system vi ikke klarer å forandre. For å få råd til ting vi egentlig ikke trenger. Og så må den forklare konseptet med å ikke ha råd. Konseptet med penger. Hvordan det styrer hele samfunnet. At for en del folk så er eneste grunnen til å stå opp av senga at man trenger mer penger. For å kjøpe mat, eller betale for leiligheten. Eller bare ha det bra. Men hvis man ser på de rikeste folka på hele planeten, så kan vi slå fast ganske ettertrykkelig at penger i seg selv ikke er det som gjør det lykkelig. Og det er fra det perspektivet, fra vår ytterste atmosfære. Den alien her forstår det vi mennesker ikke ser ut til å lære. At man ikke alltid kan være lykkelig. For hvis man alltid er lykkelig, så blir jo lykkelig den nye normalen. For da spinner du opp på den der spiralen av forbruk og eufori, hvor du trenger mer penger og mer stimuli. I et samfunn som er basert på at hver dag kan være en emosjonell fest. Men et godt liv er jo mer balansert, hvor du ikke alltid trenger å ha det best, men bare kan nøye deg med å ha det bra. Nå har du egentlig glemt denne alien-testen fra i stad, for du sitter og googler hva folk angrer på like før de dør. Og statistisk sett så kommer du til å angre på at du ikke brukte litt mer tid med dine nærmeste før. At du ikke var litt snillere. At du ikke tok litt risiko, følte drømmene dine, levde villere. At du ikke jobbet litt mindre. Så vil du angre på at du har brukt for masse energi på ting du ikke kan forhindre. Noe som ironisk nok er akkurat det du gjør når du ligger og angrer på ting like før du dør. Ligger og drømmer det bort om å kunne gjøre om ting som allerede er, eller som aldri ble gjort. Og du må bare akseptere det, for tida går bare en vei. Og tida den går fort. For en dag så skal det gå din siste dag på jobb. Etter det som føles ut som en liten evighet. Du trenger snart en ny identitet. Og du sier det på avskjedsfesten. At nå skal du bare fokusere på å leve et godt liv, lese gode bøker og være besta eller besten. Og selv om ingen helt skjønner hva du mener, så sier du at du tror at du endelig kan gjøre det ganske bra på denne der alien-testen. Misforstå meg rett. Men hvis du er riktig heldig, så får du oppleve en lang rekke med begravelser i livet. For har du både fått leve lenge og hatt en stor samling med venner og familie. Det er liksom prisen man må betale for å være blant de siste. At du gang på gang må oppleve å miste noen du bryr deg om. Vi pleier jo ofte å si det når ting er vanskelig i livet, at alt er bedre enn alternativet. Men vi må jo bare innrømme at en del dager, uker eller år rett og slett bare er triste. Noen sier jo at det er jo kanskje grunnen til at man står i sorg og smerte. Det har vært så bra, alle de tingene man har hatt. Så skal det liksom være verdt det. Hva er det slags trøst?
Og ja, visst gjør det vondt når knoppene brister, men ting enda låkere i livets høst, når blomstene mister evnen til å være blomst. Når kroppen ikke lenger sterk og ny, og du gradvis bare føler deg til bry. Når du ikke klarer å henge med på det som skjer rundt deg. En ting å miste partneren eller bestevennen din, men det å gradvis miste sitt eget sinn. Tenk så masse mot det krever. Bare det å leve, når du hver eneste dag blir minnet på at du bare må akseptere at det her kan ikke vare til evig tid. At ingen som blir født overlever. Men hvis du må reise tilbake i tid og gjøre opp et regnskap over gode og onde dager, lykke og sorg, krig og pandemi, kjærlighet og knuste hjerte, så vil jo de aller fleste si at det å leve livet, det er verdt det. I ordboka står det å leve, verb, å ha liv, være til, eksistere. Det høres så lett ut. Eksistere, det kan jeg lett akseptere, men hva det er, vel, det kan man diskutere. Noe av det første vi mennesker gjorde da vi begynte å filosofere, var å argumentere og debattere. Har en stein et liv, siden den eksisterer? Hva er forskjellen på livet mitt og en hund sitt? Er bevissthet absolutt? Kan vi si helt resolutt at her begynner livet, og der tar det slutt? Eller kan det hende at bevissthet er noe vi må gradere, fra å bare kunne agere til å kunne abstrahere og selvreflektere? Og vil det i så fall si at en hund bare dør sånn passe, mens jeg dør masse? I ordboka står det å dø. Verb. Slutte å leve. Slutte å være til. Men den personen du holder i hånda mens den dør,
den slutter jo ikke å være til. Og samme hvor mye du vil, så kommer det bare til et punkt der den ikke er som før. Selv om den er akkurat den samme, så er den litt annerledes. Den er fremme. Og selv om vi ikke vet hvor og hva og når vi er, så vet vi det at den ferden vi farer gjennom verden, den er veldig forutsigbar. Samme hva vei den tar, om den er hard eller lett, kronglete eller rett, uendelig med tellerskritt, eller bare en kort visitt, så slutter den alltid på samme sted. Helt plutselig, inni det. Den kunne ha sluttet når som helst i grunn. Den kunne ha sluttet før jeg kom ut av Zoologisk museum. Den kunne ha sluttet på trikken. Den kunne ha sluttet på selvmordsstatistikken. For ingen har bedt om å bli født, men noen ber om å ikke være nødt. Tenk så sinnssykt du måtte ville det for å kjempe mot evolusjonen med bare fri vilje. Jeg kunne ha gått inn på blå med den største selvfølgelighet og blitt trillet ut på baksida, nyoperert, forslag. Det kan skje hver eneste dag. Livet trenger ingen grunn. Ferden, den kunne ha stoppet her, på Vår Frelse Gravlund. Når den stopper, så stopper den alltid på samme måte. Og hva som skjer så? Vel, det er gåte. Finnes det en endelig, åndelig endestasjon? Himmel og helvete? Eller reinkarnasjon? Blir du plutselig ett med universet og får sjelefred? Og er det i så fall på et spesifikt sted? Bare i en annen dimensjon? Eller er alle de tingene her bare en håpefull visjon? Fordi det skumleste kanskje bare er at det bare er stopp. Tomt. Slutt. Ikke noe pang, ikke svart engang, bare en død kropp. Som du ikke vet om, for det er jo ikke du. Den er helt tom. Hvordan er det inni det når alt er dødt? Kanskje det er sånn det var før du ble født? Tenk på all den tida du ikke har eksistert her på planeten. Lukk øynene. Tell til 1. Så lenge varer evigheten.